så jeg skjønner at det et veldig godt verktøy. Jeg skjønner verdien av å gjøre det for Mac-ordelen. Det jeg ikke skjønner hvor kommer value-aden for oss? Vi har jo dette bokprosjektet vårt, Doku Marketing i læreboka, og vi er nødt til å synke og prøve å finne ut av hvordan skal dette se ut. En ting å skrive en artikkel på 800 ord, en annen ting å skrive en bok på 150 sider, og det har vi ikke gjort før. Men i Norges råds markedsbyrå så finner vi ut av ting, og så kliner vi til, og så bare får vi ting til å skje. Det burde være et eget kapittel. Mm. Det faen meg sant, ass. Der svarer du det. Det burde beskrives i en dokumarketingstrategi. Du må jo skape den første følgeren, den første ambassadøren. Det jo helt riktig. Det jo akkurat... Det var... Husker du ikke det, Lars? Det var akkurat det vi gjorde da vi satt opp i Møllergata. Så sa jeg det at... Da vi publiserte første episoden og sånt da, så var det bare i... Bare blåse opp alle som følger. Jeg husker ikke vi satte bilen på etter Bergen og sa tusen takk Stine, Trine. Kristian Søyland, Lars Stigerud, Katinka, David Farias, Fritz, Finn Vegard og Laila Reitan. Helt supert. Og liksom, du sendte takkevideoer og liksom, det er bare å nørde seg de første følgerne. Det er sant, vi gjorde jo det. Men igjen, det her jo grunnen til hvorfor ingen selskaper igjen, ikke sant? Ingen har noen følgere. Liksom, det er noen som liker en side, men det er ingen som har noen følgere, fordi kostnaden av å pleie den følgebasen, den faen meg høy, ass. Er hvit, eller? Sånn opp. Det er merkelig å ha vært foran kamera kanskje sånn 2-3000 timer nå, og likevel ikke synes at bildet er moro. Ja, helt perfekt. Det er kult at vi kan gjøre det her, liksom i Storgata 5. Bare sette opp et studio. Jeg kjenner meg jo veldig igjen i alt det du sier, for jeg har jo, det er jo et år siden flyttet inn rekkehuset da. Ja. Det som er interessant som skjedde der da, som kanskje kan være innsikt til dere hvis dere allerede ikke vet det, på grunn av da dårlig kommunikasjon, egentlig gjennom store deler av prosessen, er at da sitter da 24 rekkehuseiere og liksom fyrer opp hvor mye de hater da. Mm. Og så er det jo ikke alltid skal ha skylda for alt heller, men det blir til at det er de som får skylda. Yeah. Det å bare ta brodden av de ganske tidlig og sørge for at det ligger da en innholdsbank, en sånn type knowledge-bank da, som besvarer de spørsmålene der, er veldig enkelt å få laget, og helt sikkert kan gjenbrukes på andre ting også. Ja, og der har vi jo... Jeg tror alle ledere og mange grunner kan kjenne seg inn i det at når du vokser og sjappa begynner å bli en god del ansatte, så begynner det å bli litt mer utfordrende for hver dag som går å sette i gang initiativer uten å samle resten av folket. Og vi har vært veldig flinke til å gjøre nye ting og bevege oss superraskt frem til i dag. Og så nå så merker jeg at behovet for at vi samler oss er stort.
og sørge for at vi har på plass en strategi som gjør at det ingenting som trenger å diskuteres hvis det ikke står i det strategidokumentet. Så nå har vi samlet oss en 7-8 stykker her, på vei til Son Spa, og skal bruke nå da 24 timer på å klekke ut hvordan er det 2019 kommer til å se ut, og for at 2019 skal bli bra, hva er det vi er nødt til å gjøre for å nå de målene vi har satt oss. Lars, vi ikke noe reisevlogg. Skru av deg musikken. Watch me. Still like what I didn't learn in school, that's always a popular angle I feel because it's something everyone can relate to. Because what everyone are saying after they've been working for a few years is like is that it's when you're finished at school and start working, that's when it starts. Yeah. That's when you learn. Yeah. And that could actually be more than just a blog series, but it's something for a podcast or the talk show we talked about earlier, like what I didn't learn in school. Yeah. Jeg elsker det selskapet, ass. And since we're recording this, that's Men det vi pratet om i går, sånn på toppen, det var en av de tingene var Jordan, som ser veldig frem til å kunne tilby seg selv til kunder med litt sånn konsulentoppdrag, branding as a service. Noe av det som Hege skal jobbe med, det å utvikle dette metodeverket for kundeleveranser. Ok, noen kommentarer til målene som vi ble enige om i går? Mai? Ser det ut? Ser dritbra. Bra. Ok. Takk for et kjempebra workshop. Thank you. Frem til flere nye tjenesteområder som vi skal gjøre, blant annet vi skal lage et noe vi kaller det talkshow, men noe lignende. Vi skal begynne med dokumentarer, det kommer til å gjøre. Vi skal rekruttere inn ressurser som du ikke forventer at et markedsbyrå skal rekruttere. Og kanskje det aller viktigste som jeg har fått ut av den tiden her, at nå alle i synk. Hele teamet i Norges råeste markedsbyrå er i synk, og jeg må si at det veldig gøy å bygge der nå, og ikke minst å slippe å være den som bygger helt alene. Det har det ikke vært på en stund, så bra greie.